Strulfen, og velkommen til en video som egentlig skulle komme ut for nærmere 2 måneder siden. Der jeg skal vise dere rett og slett gårdsvideoen som skulle komme ut hva vi er i løpet av 1 år som en gårdsarbeider. Tingene kommer til å bli fryktelig vanskelig, så dette kommer til å bli delt opp i flere forskjellige episoder. Der jeg skal gå gjennom fjøset akkurat nå. Fjøset, bare fjøset. Og kanskje litt utstyr rundt om gården litt senere. Men disse tingene er at det blir delt opp i forskjellige lag. Det vil si at hvis du tar fjøset, hva vi er på våren, hva vi er på sommeren, hva vi er på vinteren. Og diverse ting, hva vi er på sommeren med skyen for eksempel. Og diverse andre ting. For jeg kan ikke ta alt i en video for... Jeg må ikke vente så lenge for å legge ut en video, og det er teit. Så derfor skal vi gå ned i fjøset nå, og så skal vi se hva vi gjør det. Nå har jeg ikke lyst til å lukte seg galt fra en lille dusj, og det er ikke det heller ikke. Å, hei, pøs. Hei, pøs. Å, du ble ut. Her er fjøset. Vi først kommer inn her nå. Her er fjøset den gamle melkespannet fra 1800 Brømmegjørt. Sjansen for at bestemor er inn her nå er veldig stor. Nei, det er bare ikke hun som driver opp her. Så, vi har mye forskjellig inni her, som dere ser. Det er veldig mye avansert på veggen. For den ser jeg ganske ny, så dette her er fryktelig nytt. Men dette her er gammelt, i forhold til folk har den dag i dag. Så det jeg kan starte med. Så jeg tar vaskekommen til melketraktoren, eller melketraktoren da. Der du bare setter opp i spennene, for det er så mye stokk. Så er det der spennene skal opp igjen. Dette er da lufttrykk. Dette er det der, så er det sånn på en kjem inn, så er det oppe der. For det er en særlig anlegge, så fjer, altså rett og slett rundt hele fjøset. Det er mye for å skjem ut. Så det er 2 vaskemiddel, og det er en gammel trapp der, som blir litt brukt. Her har vi 2 for klor, som vi vasker spennene med. Ut på her, der skal ikke jeg ta så foran nå, det kommer aldri til å skje. Så dette her er da det hele fjøset går ut på en liten motor. Og her er noe spennende for den, så... Her er det altså da surmjøk. Jeg synes det lukter fenomenalt, egentlig. Det er for kalvene. Så sikkert hva du ser. Helvete, liksom. Så, dette er hele fjøset. Vi har ganske mange skyer. Jeg er litt usikker på hvor mange de er. Men tingen er at jeg skal ta oss og gå gjennom med dere hva alt det her er. Så skjer nede på her nå. På langs når det her, jeg kan rette bevise dere noe, så er det der skiten inni. Altså traukjelleren, eller dritkjelleren, eller hva enn dere kaller det. I hvert fall, der er båsene dere kroner nede på. Oppå der nå, så rett oppå her sånn, hva som skjer der, så er det gras. Der er her forresten, det er det man, så kuen ikke spenner den ikke. Her har vi da flis. Her er da der silene kommer ned. Jeg hater å stå oppå der, jeg bare hater det. I der, det er flis, flis, flis. Der er det en silograb. Jeg har ikke klart å fortsette å slå så mye, men i hvert fall det er en silograv. Så vi får kjøre silo langs den rekken. Her går det over. Og så er det bøttene her. Det er det man skal gjøre oppi. Det kommer til uten der. Her har vi da... jeg tror det er 2 okser, og resten her så er det det som kommer til å bli til kua, eller så vanlige melkekua. For det er noe de er kalva, men foreløpig. Når vi kommer borti her nå, her er en kalvbinge. Så til det er en kalvbinge. Her har vi da rekke med kalver.
Sånt er jeg litt redd. Men her er jo fruktig nysgjerrig da, for hva skjer? Kom igjen, ut med togo! Ut med togo! Så det her er kalva. Her har vi favorittkalven min. Liten snusk. Ja, liten snutk. Ja, liten snusk. Så god og mjuk. Liten... Så her har vi da snusken min. Altså, han er så god og mjuk oppe her. Det er sånn... Her ute har vi de nye oksene, for de nylig oksene. De ble sendt til slakt... Eller... De ble sendt til slakteriet, uheldigvis nok. Men sånn er... gårdsarbeidet, at blir han for gammel, så sender han til slakteri, og da får vi penger for det, og vi får kjøtt, rett og slett. Det er sånn produksjonen funker. Da er det nye, de som var nylig kalv, her har vi en kvit, samme som favorittkalven på bilder. Det blir stor. Når vi kommer ut, ut her nå, jeg har bygget en nylig av pappa og noen det, så kommer vi til hovedkvartalet. Nei, jeg får... Her er da mjølmaskiner som stikker ut på andre skiva her, som skyter ut til mjøl oppi her. Så det ser litt morsomt da, at det er sånn mjølet ser ut. Det er helt safe å ete. Om det er noen som er solgt inn. Du har sett, her er da hele fjøset, nesten. Vi har en løve opp. Altså, vi har en løve opp. Jeg kommer ikke til å fare dit med det først. Jeg hater den plassen. Det er en helvete. Hallo, ja. Du også? Hvis hos? Så, kanskje gårdsarbeid er ikke for alle sammen, men jeg har alltid lyst til å være gårdsarbeid der, så ja. Dere får også se en video senere ut i våren, sommeren, ish. Jeg husker ikke hvordan siloen her blir til silo, så å si. Gras blir til silo. Det får dere se litt senere, men jeg skal gå opp og vise dere hvordan siloen ser ut oppe der. Så hvis du bare går ut herifra, for jeg gidder ikke å disturb their peace. Ja. Så skjer da. Forresten, et lite sånn hint for den som elsker drit. Jeg skal zoome litt rann, så slett dere å se. Dette er greven her. Han fått pussen. Møkkrotar, eller en møkkmaskin. Den som roter om, bare slett rett og slett, roter om møkka. Sånn at det blir litt flyttende. Så, som dere har visst dere i sted, så jeg hater å være oppe her. Det er ikke en helvete, jeg får frysning allerede. Men du ser at, dette er da maskiner som hjertet at det blir, altså, at vi får gras ned i under her, rett og slett under her. Så vi bare slipper om gras oppå der. Dette ned her, så går det maskinen, så bare sveiver det rundt, og så går det ned. Hvis du bare tar så går oppi her nå, nå vet jeg ikke hvordan det kommer til å gå. For jeg hater å gå på en stegbanne. Som dere ser da, så er det her... silograb. Nei, ikke silograb, men gaffel. Som da går til en skinne, som går helt uti der, sånn. Og rundt inni dit, hvis de bare går rundt der. Den skinnen følger da så rett nede dit. Og helt nedi. Og helt nedi dit, og kanskje så vidt så kanten nedi der. Jeg skal vise dere et bilde, men det er langt. I hvert fall. Når vi trakter graset, så kjører vi inn der, skyter ut nede her, så blir det til gras etter hvert. Men den prosessen, den blir... Altså da, visst senere en gang. Men så sier jeg at det jeg har å vise dere foreløpig, litt traktorkjøring kjente å komme ettersom. Hvis dere har spesifikke forslag til hva jeg kan vise dere på gården, hva jeg kan gjøre og sånt, så er det bare å skrive kommentarfeltet. Og gjerne trykk like, for det er noe som jeg elsker å gjøre. Så husk å abonner på kanalen.
har satt veldig stor pris på det. Så ses vi. Ha det fint.